Ja. Viger? Ja. Har du vasket nå? Ja. Jeg tok okay, frontrutevask. Frontrutevask, det blir 100 kroner da. Ja, bakruta også. Ja. Han har vasket frontruta på bilen din. Ja, så var det... Det 100 kroner for frontrutevask. Bakruta også. Den også? Ja. 100 kroner? Ja, men hva i faen kjenner du å spørre om som var skruta? Jeg spurte deg da. Ja, men fortalte du ikke pris det var? Nei, det rakk ikke, for du gikk inn. 100 kroner for å vaske rut? Ja, nei. Vaske, ja. Nå har jeg slått om til nullføre og... Veldig viktig å få vaske dem. Ja. Det er det verste jeg har hørt, altså. Det var verske det skjer. Ja, da... Frontruta, tok du bakruta? Ja. Ja, 50. Ja, men for en pris. Ja, men det er til sikkerhet. Går det an å ta så mye fra vask i vindhag da? Ja, hvis dere sier ja når vi spør om... Ja, men de må ha satt opp. Jeg tror det var en sølv som regel. Om de kommer og fyller bensin, så vasker de ja gratis. Ja, det er på sommerstida, så har vi enkelte skoleelever som... Ja, ja, de må ta det da, men denne skal bedre ikke bli før. Siden jeg synes det er rått i pris her. 1000 kroner var noe mye da. Det, hæ? Vi tar jo ikke 1000 kroner da. Vi tar ikke 1000 kroner. Nei, tusene skulle ikke ha for her nå da. Birger, vasket du siderutene? Nei, bare frem og bak. Frem og bak, 450 da. Nei, 200. Ja. 1000 okay. Kroner har ikke endt å betale, men skulle de ha mye for vaskingen nå? 200. Hæ? Vi skal ha 150. 200. Er det Fina som tar så mye fra vasket? Nei, du, vi har det arbeidsmarkedsetaten som... Det er utplassering, ja. Ja, det hjelper noe faen ikke. Jeg synes det er sånn... Hjelper ikke, jeg synes jeg... Altså, jeg lever av de pengene som jeg får av å vaske rutene. Så hvis ikke jeg... Ja, men vi går nå med Fina, så ser de at vi skal vaske rutene. De må da sette opp en plakat. Jeg spurte det. Vi er på samtlige, plasser utplassert. Ja. Ja, ja, det er ikke noe... Men det er pengene mine, da. Hæ? Pengene mine. Ja, og så skal vi betale han 150. Nei, 200. Ja, skal du ha mye for herre nå da, må ta... Hvor du skal ha fengene for herre nå, først og frem? Ja, dere der ble 87 kroner, det. Hæ? Det har du betalt for. Det har du betalt for. Ja, men så fikk jeg en herre her. Ja. På 1000 kroner. Ja. Så fikk du en 100 kroner for opp med deg. Det skal han ha. Ja. Hæ? Vi skal 200 ha skal jeg ha. Vi skal ha penger for å ta en arbeid til oss. Og så... Ja. Så skal du ha mye du da? 200. Nei, better, altså. Det går faen ikke synes an. Synes du det ble mye? Nei, nå må de begynne å tenke. Nei, vi skal først ha 100 kroner for dere der. Ja. Og så skal han ha opp meg igjen 200 kroner. Ja, ja, ja. Ja, det... Jeg skal ha 200 kroner, det er lov. Det er pålagt, dere. Det er ny regjering. Nei, dere godtar deg ikke også. Nei, men du... Skal jeg betale 300 kroner for å vaske kronen? Nei, men jeg synes at faen, hvis jeg er ute og ser her, du får deg 200 kroner. Birger, slapp av, det ordner seg. Ja, fin da. Slapp av. Pappa, nei, dere godtar deg ikke. Da må de få skriftlig... Ja, men jeg er utplassert. Nei, nå først må jeg få betalt. Ja, du har betalt det. Ja, nå har jeg betalt 1000 kroner. Ja, jeg skal ha 200. Vent, ta med ro nå, du. Jaha. Skal de ha mye for hele her nå, da? Ja, dere kan jo gå og få til ny, for de er snart smeltet nå, så de kan jo begynne... Nei, jeg har sett dere der nå. Nå må vi ordne opp dere først. Det blir så skittet og fælt på disken hvis de smelter. Ja, det er 12,24. Jeg skal ha 200 kroner. Og den her Petterøe Smil, det var 9,48, 60, 72, 80. Og 200 kroner til meg. Så har du 1000 kroner her. Ja. Så peker jeg igjen 600. Hva er disse rekningene det da? Da rekner vi arbeidsgiveravgift på han. Ja, men nå betaler jeg varene. Nå må de komme. Nå skal jeg ha igjen. Ja, jeg skal ha 200. Den er grei. Den kan jeg få med en gang. Ja, men nå... Nå kan jeg få den med en gang. Ja, men vent litt rann. Du putter pengen ned i... Ja, du putter du den ned i. Ja, nå fikk du 1000 kroner. Ja, men du må frem med alt du hadde frem. Ja, men ta vent nå. Du må da få igjen, for det er varene jeg betalt først da. Det var det jeg sa når jeg ansatte her, altså at det kom til å bli vanskelig. Det er arbeidsgiveravgiftsforholdene, altså. Enn hvis du tar is forresten da. Petterøs Milt 1 eller noe sånt. Eller to VG. Ja, men nå må... Er det Fina som skal... Nei, det har ikke med Fina å gjøre. Her er arbeidsmarkedet. Ja, men her er... Jeg betaler først. 200 kroner skal jeg ha.
Du får faen ikke 200 kroner av meg fra Vostre Vindagsrutene min, nei. Det synes jeg er grense på... nå er jeg ansatt her, ikke sant? For 200 kroner. Ja, men jeg står i den plakket ute i måten. Da må Vent. Gjør opp. Ja, alt er greit. Så tar du det. Sakeren her er din. Isen kan jo bytte ut. Den har nesten smeltet. Ja, men nå... La han få med seg den også. Nå fikk jeg 630 kroner. Ja. För 1000 kronor. Ja, du vet ju vad vi gör på det här. Vi säger att ska vi säga upp han eller och så säger vi det att Nej, men nu måste ska jag ha igen så nu jag kör jag ska få igen sagt vägen och chokladisen och ja. Och så här får du på köpet. Ja, nu vi då så här. Så här, det är koppen här. Så ja, men här var det nog då hör fina till. Ja, det så här, så här. Så här nu. Vad står det där? Ja. Ja, men du har varit full med den där. Men du tacklade det gott. Det var din fulla rätt. Ja, men då